Jeg på vei til Lier, en liten bygd utenfor Drammen. Der skal jeg møte en av Norges aller største bilpersonligheter, Jan Erik Larsen. Jeg veldig spent på hva som skjedde da han møtte veggen, og hva han måtte gjøre for å komme seg tilbake til liv igjen. Velkommen til Oppassat. To liter skjede i R-design. Blodsenka med Alcantara skinn inntil 2 liter 140 hester stemmer. Har du D-scale eller har du manuel? Egil Svartan. Velkommen. Hva? Jeg er imponert, imponert. Også sedan, det er mye penere stasjonsvogn. Det er mange som ikke skjønner det. Alle nordmenn skal ha stasjonsvogn. Sedan er penest. Det er den designerne tegner først, og så får de den kjipe beskjeden etter et år. Beklager Fritz og Gerhardt. Dere må lage en stasjonsvogn utgave om å finne bilen deres. For at jeg må bestemme om jeg skal ha stasjonsvogn eller personbil, så endte jeg på personbil. Men alt det andre der, det vet jeg. Personbil, det er en sedan. Det er en sedan. Personbil! Så bra! Ser du flymaskin nå? Ja. Skutt ut. Nå, kjære, jeg skal på ferie. Du skal bruke flymaskin i år. Det er forresten hyggelig å se deg. Lige måte. Hvor er du har gjemt deg hen, altså? Hvilket sted? Det er min kontoret mitt her. Kom meg inn i hula. Brom Larsen. Se den da. Og nede i veien der stod det E76. Det så jeg. Men i dag skal vi ikke snakke om biler, men om Jan Erik Larsens liv. Derfor ber jeg Jan Erik tegne opp sin egen livs- og troshistorie. Du kommer herfra, og så skal du hit. Hvis det er Gud. Ja vel. Der er Gud. Han skaper meg jo, så jeg kommer her. Men så går kanskje livet sånn. Ditt liv? Mitt liv. Hvor gammel er du her? Fra jeg var barn, litt sånn tett, skjønner ikke helt, forstår ikke helt. Går mine egne veier, prøver å finne veien. Og så hadde jeg en periode hvor jeg gikk langt ifra Gud. Og det var for bare en 3-4 år siden, hvor jeg levde litt destruktivt på en måte, i form av at jeg jobbet for mye, bare jobbet. Jeg levde for å bli ferdig med i dag, så jeg kunne begynne på i morgen. Levde for å sette kryss i kalenderen, jobbet sinnssykt mye, alt for mye, og ble ikke noe god, hverken ektemann eller pappa eller noen ting. Ikke ulikt veldig mange andre mennesker som har gått på en kjempesmell og opplevd angst og opplevd og sett sider av livet som de aldri trodde fantes. Jan Erik Larsen har revolusjonert interessen for biler i Norge. Fra å være et litt sært guttetema, er det nå legitimt for både gutter og jenter å se på programmer om biler, fart og spenning. Men det ikke så mange vet, er at Jan Erik Larsen gjennomførte flere direktesendinger mens han var veldig syk, etter å ha møtt veggen. Jeg gikk i bakken og trodde jeg fikk hjerteinfarkt, fikk trøkk i bryst og pustevansker og stråling og smerter og blodtrykksfall og bleik og... Hvis du skal beskrive hvordan du hadde det, tenkte, følte på det verste. Jeg tenkte gjennom alle ting, fra fødsel og hele oppvekst som har plaget meg, i forhold til flytting, i forhold til kjerke, i forhold til Gud, i forhold til ting jeg har lurt på, som jeg ikke har tørt å spørre mamma og pappa om. Så det resulterte at jeg satt ned et ark, satt flere dager med det, og skrev ned 39 spørsmål, helt uten filter, som jeg hadde til mamma og pappa. Disse tingene skal jeg spørre om, og disse tingene skal jeg svare på. Mange av spørsmålene handlet om Jan Eriks barndom. Som sønn av en baptistpastor, har han vokst opp med mange flyttinger for å følge farens jobb. Og i dag skal vi reise tilbake til fortiden for å finne ut hva som skjer når et barn opplever å være en del av farens kall. Har du ingen barndomsvenner som du har tatt vare på eller har kontakt med enda? Nei. Har du savnet det? Veldig. Det er vel et av de største savnene som jeg opplever ved å flytte så mye og hele tiden være ny i oppveksten. At du ble ikke noe god til å knytte nære vennskap, nære bånd. Og jeg opplevde vel at når du kom som ny i en klasse, at foreldrene, om ikke barna, men foreldrene visste at sånn pastorbarn, de kom og gikk med noen års mellomrom. Så du må være forsiktig, du må ikke bli bestevenn til Jan Erik. For du vet at da plutselig står jo det der 3 år uten noen bestevenn, og han flytter hatt. Her kom vi inn i Hunndalen. Et av stedene familien Larsen kom til var Hunndalen utenfor Gjøvik.
Her bodde Jan-Erik i flere år, mens faren reiste. Nei, så liten han var. Baptist-sekken var veldig liten. Det var bare jeg som var veldig liten en gang, og nå er jeg veldig stor. Dette er Baptist-sekken. Det er Juliusen, jo. Vet du hvem det er? Han skulle bare åpne døra for oss. Her er Juliusen! Husker du meg igjen? Du har ikke forandret deg, det pøkk! Takk, jeg har godt å gjøre. Du er dønn lik! Du har blitt lysere i håret! Ja, kanskje det. Så cool! Egil, du må hilse på Julius. Denne mannen her, denne har ligget klar, stemplet som krokodillemat og reddet livet i siste lita. Det er helt sant. Jeg drepte en kveldslang på 6 meter i Kongo, det gjorde jeg. Ja! Ja, det er sant det. Hei, Egil Svartal heter jeg. Roald Julius heter jeg. Du må bare stige på her, vær så god. Veldig koselig å ha dere på besøk. Takk skal du ha. Vær så god, stig. Her har jeg tilbrakt mye tid her. Her er galleriet. Det er sprøtt hvordan alle hus har sin egen lukt. Jeg er sikker på at hadde du følt meg her med bind for øya, så kunne jeg fortalt at nå er jeg i Baptist-kirka, i Hunndalen. Jeg har alltid vært fryktelig glad i foreldrene mine, men den største konflikten med foreldrene, og det som var vanskeligst for meg som pastorbarn, var jo at jeg har alltid opplevd å komme på annen plass etter menigheten. Så vi fikk vel et enormt behov for å bli sett av noen andre, da. Ser det ut sånn som det gjorde den gangen? Det er helt likt. Det er nye stoler. Men ellers er det helt likt. Så her, nå kjenner jeg, jeg får minner fra helt til med bestemor og bestefar også, altså. Flytta 5. gang jeg var 12 år. Hva gjorde det med deg? I alle år så svarte jeg jo at hvor er du fra? Jeg er prestesønn. Ja, ikke sant? Det er de som er fra militær og de som er prestesønner. Vi flytter jo hele tiden, så jeg ante ikke hvor jeg var fra. Jeg hadde meg et bilde, så jeg skulle bare vise deg. Jeg har fått skaffet et bilde, for det må ha vært fra denne tida. De sa i alle fall at det var her fra Hunndalen. Åh, det er klassebildet mitt fra Hunndalen. Dette er fra 6. klasse, det siste året. Er det det? Er det deg? Ja. Der oppe? Freiner og jålete. Jon i Mariusgenser! Dette er den eneste afrikane mørkhuda i hele Hunndalen, da jeg gikk på skolen her. Utrolig fin fyr. Han vokste opp hos helsesøster Valborg. Søstra til Solveig Vang, kristendomslærerinna, som utviste meg av kristendomsundervisningen i hele 6. klasse. At Solveig Vang begynner en kristendomsundervisning. Time med å sende 2 av gutta i klassen på gangen. Fordi de hadde banna i storefri dagen før, når hun var inspektør. Så hun ville ikke ha dem i kristendomstimen. Da fyra Larsen fra bånd. Er det sant? Og sa, og du kaller deg kristen, Solveig. Her begynner du kristendomsundervisning med å sende ut 2 gutter. For dere må banna i storefri. De fleste her på skolen banner. Ikke bare i storefri, men alle friminuttene. Og du skal lære dem om kjærlighet og nåde og tilgivelse og forsoning. Og du begynner med å sende dem ut. Tror ikke du kan noe om kristendom, jeg, Solveig, sier. Sa du? Skulle ikke si det til prestefrua, vet du, og kristendomslærerinnen. Så sier jeg, hvis de skal på gangen, da følger jeg med også, for jeg vil ikke være her i kristendomsundervisningen din når du oppfører deg sånn. Og så blir jeg vel så høy på meg selv på vei ut, og så jeg snur meg til klassen og sier, og jeg regner med at alle sommen blir med meg på gangen i sympati. Og hvis ikke du gjør det, skal jeg få med meg å gjøre. Og da kommer jeg på Jon, som da bor hos Valborg, søster og sover, og sier, men Jon, du kan bli sittende. Jeg skjønner at dette er familiært. Jeg har jo all hovedsak gode minner, fantastisk mye gode minner. Det har jeg. Men jeg gikk jo inn i et hvert miljø og spilte på de lyse strengene, de øverste strengene, og underholdt og showa og sto på masse oppmerksomhet til liv og jubalubalong, og så flytta vi igjen. Det er det jeg har tenkt når jeg ser deg, hører deg og følt deg. Da tenker jeg, godt humør, festlig, skape god atmosfære. Og så vet man jo at i alle mennesker finnes det noe under der igjen, og det finnes noe under der. Det bør ikke være hverken tragisk eller skjult eller fasade eller sånn, men det er bare, vi er mer. Vi er mer enn de lyseste. Det var veldig vakkert sagt, Jan-Erik. Ikke sant? Takk skal du ha. Nei, nå må vi gå herfra før vi blir baptister igjen, begge to. Før vi fyller opp dopsbassenget og begynner oss dette gang. Som far, så sønn, heter det i ordtaket. Og kanskje var det gjeldende for Jan-Erik også, når han oppdager at han kanskje har blitt mer lik faren enn han selv ville innrømme. Pappa som pastor var jo aldri hjemme. Og var han hjemme, så var han sliten, sulten, eller trøtt. Han kom hjem, spiste, la seg på sofaen 20 minutter og forsvant igjen og var borte til vi hadde kommet tilbake etter at vi hadde lagt oss og sovnet.
perioden av livet, 30, hvor jeg bevisst tok avstand fra Gud. Jeg var sliten av Gud, lei av Gud. Cirka 30 år, da bestemte jeg meg for ikke å ha noe med Gud å gjøre. Det jeg oppdaget var at jo lenger jeg fjernet meg fra Gud, jo større tomrom fikk jeg i livet mitt. Det ble et større og større tomrom i livet mitt. Liksom ble meningen forsvant, da. Men Salme 40 ble betegnelsen på min livsopplevelse, min livskrise. Plutselig så trillet den boligheten på plass. For der står jo, jeg ventet og håpet på Herren. Han bøyde seg til meg og hørte mitt rop. Jeg skrek, hvilket jeg ropte på Gud. Jeg var helt fortvilet. Jeg fikk panikkangst og lå rett ut og var livredd. Sikker på jeg skulle dø. Han bøyde seg til meg og hørte mitt rop. Han dro meg opp av fordervelsens grav. Det var en heftig prosess. Kona mi var fantastisk. Hun holdt meg opp og bar meg. Gjennom den tiden var jeg verdens skjønneste jente. Jeg var som en seilskute uten kjøl, men med høy seilføring, ikke sant? Som seila ut på havet og hadde ikke noe kjøl som holdt. Og hun seila bak, hukka taket meg, kasta tau for å holde meg og prøve å få meg til land. Og jeg tror jeg skjøt på henne også, med kanonene mine på vei inn til land, men hun ga seg ikke. Og hun ankra meg inn på brygga til slutt og fikk meg opp i dokken til service og til reparasjon. Men hun måtte også repareres etterpå til slutt, for når jeg da innså situasjonen, så pustet hun ut, og da ble hun dårlig også. Jeg gikk 2 centimeter bak Jan-Erik hele tiden. Han var egentlig slått ut hjemme mellom alle disse slagene. Og jeg tilbrakte timesvis bare liggende rett ut på stueteppet inne i stua og gråt. Når vi gikk ned for telling begge to, så var det bare kroppen funket ikke lenger. Så mange dager kunne vi ligge rett ut i senga og ikke klare å stå opp. Jan-Erik og kona blir etter hvert friske, men barndommen er han ikke helt ferdig med. Derfor må Jan-Erik gjøre opp med foreldrene sine. Så inviterer jeg mamma og pappa. Dere må komme inn her. Jeg har 39 spørsmål jeg skal stille dere. Og dere kan grue dere. Hvor langt tilbake snakker vi nå? Det er 2,5 år. Og det er et konkret møte, ja. Som en del av denne, å bli frisk og bli hel. Ja. Ja. Her er baptistkirka. Det er et utrolig fint bygg. Det er staselig bygg, altså. Men dette er min kirke. Jeg var pappa og pastor. Og mine første minner fra kirke er jo her fra jeg var 1 år til jeg var 7. Oi, her var det nytt. Er det sant? Det er kanskje ikke rart, siden det er så mange år siden jeg har vært her. Med glassvinn er mamma og pappa her også. Ja, du. Jeg, er det deg, eller? Jeg spurte om de ville komme. Så går det å se som har stått der siden 1977. Dette er litt sånn, himmel, er jeg død? Nå kommer jeg hjem, der er foreldrene mine. Så koselig. Så hyggelig, da. Kommer fra Skien. Ja, og i den kalde dagen. Det er grusomt kaldt. Hadde de fått spørsmålene på forhånd? Nei. Det ville jeg ikke at de skulle få. De er gode til å svare for seg, vet du. Fikk ikke spørsmål på forhånd, og jeg begynner fra toppen og stiller spørsmål. Og vi jobber oss gjennom timesvis, det var en hel helg. Jobber oss gjennom, jeg får svar, vi diskuterer, vi gråter, vi er litt sinte på hverandre, vi er uenige. Men vi får belyst alle tingene, og vi finner de sanne, de rette svarene. Da. Vi ber om unnskyldning, de ber om unnskyldning, jeg ber om unnskyldning. Masse av de tingene som jeg hadde plaget meg mest, var jo ting jeg ble spurt om for 20 år siden, for det var jo virkeligheten var jo en helt annen. Ikke sant? En del av det å bli frisk var blant annet å møte mor og far. Si at jeg har spørsmål. 39 spørsmål. Hva tenkte dere? Hva trodde dere at dere skulle møte når han signaliserer det? Han hadde jo gitt noen signaler på forhånd også. Og så er det, det er jo den siden av saken at et barn og en ungdom opplever livet på en annen måte og fra en annen vinkel enn foreldrene gjør. Vi kan nok ha forskjellige oppfatninger av den samme hendelsen. Klarte de å la være å hoppe i forsvar? Skjønte de smerten? Pappa svarte jo som forventet på det, at pappa hadde veldig lite oversikt og kontroll på oss barna. For han var jo pastor. Han hadde jo huset sitt et helt annet sted. Og igjen, det at vi kjente jo ikke pappa før vi ble ganske store, fordi pappa var jo så dedikert i jobben sin. Jeg sto på plattforma, som det heter, Sena, oppe i Hunndalen. Og stilte et veldig direkte spørsmål.
Skulle du ønske at faren din ikke hadde vært pastor, men noe annet? Hva tror du han svarte? At han ville ønske at jeg var noe annet. Altså, jeg skjønner det. Jeg skjønner han. Men jeg kunne ikke ha vært noe annet, egentlig, av den enkle grunn at jeg fikk en indre overbevisning om å være nettopp forkynner. Jeg er tilfreds med det liv og det yrke, den tjenesten jeg har hatt. Og så skjønner jeg samtidig at, sett fra hans synspunkt, så kunne han ønsket seg en far som hadde en jobb hvor man gikk om morgenen, kom hjem klokka fire og hadde tid til familien. I dag ville jeg jo ha prioritert litt annerledes. Jeg levde jo for de barna og for menigheten og Jesus, ikke sant? Så da er det smertefullt å oppleve at noe ble veldig galt. Og til slutt, når jeg er ferdig med 39 spørsmål, så krøller jeg hele arket og kaster i peisen, og da sier mamma: «Oi, du er sikker på at det ikke var noe mer du lurte på, da?» For det er noen som sier at du er ikke voksen når du flytter hjemmefra. Du er ikke voksen når du gifter deg. Du er ikke voksen når du får egne barn. Voksen er du først når du klarer å tilgi foreldrene dine. Og det tror jeg gjelder alle sammen. Det gikk fint, det. Veldig gøy. Det gikk fint, det. Ja, kjempefint. Artig å møte både kirka og foreldrene igjen, da. Du, det er ikke lett å være mor og far. Nå er jeg veldig glad for at jeg fikk den smellen i livet. Fordi det var en utrolig viktig korreksjon i mitt liv. Og jeg er veldig glad for at det skjedde når jeg var 39, at det ikke måtte gå til jeg var 50, for at du enten hadde vært der, ville avklart skilt og oppbrudd i familien og alt mulig. Så nå ser jeg på det som en av de viktigste og nyttigste lærdommene i mitt liv, selv om det var fryktelig smertefullt og veldig vondt å gå igjennom. Fordi det har gitt meg en helt annen tyngde i livet. Det har gitt kjøl da, til den skuta. Men det jeg ser gjennom livet mitt da, er at selv om jeg i perioder beveger meg langt vekk fra den linja som vi kan kalle Gud, så har jeg en annen som går sånn hele tiden. En linje? Og det er Jesus. For han har vært med hele tiden. Men når jeg fant ut at jeg, når vi ble foreldre, fikk lille Frida, og fant ut at jeg har lyst til å gi Frida det beste fra min oppvekst, fra min barndom, og det er et kjennskap til Jesus og en forankring i Gud, og det ønsker jeg å gi til alle barn egentlig, for det er noe av det flotteste jeg kan gi. Det har betydd utrolig mye for meg, den nærheten til Jesus. Jan-Erik og familien har etter hvert slått røtter i Lier, og et av de viktigste stedene for familien har blitt en av kirkene i bygda. Det er jo fantastisk! Her er kjerka mi. Sjåstad kirke, Lierkatedralen, som de kalte den i gamle dager. Den største kirka i livet, faktisk. Er det det? Denne er jeg glad i. Den lyser liksom over hele... Den er utrolig vakker. Ja, det er det. Og tenk over hvor mye kirker det er i landet vårt. Bare her i bygda så har vi 6 kirker. Du kan se fra den ene til den andre. Ja. Ikke sant? Det vitner litt om folks åndelige lengsel, altså. Det er et gudshus uansett. Det er flere kirker enn bensinstasjoner i landet vårt. Det har jeg erfart mange ganger når jeg har kjørt på kryss og tvers. Så dette er en stor og viktig og god del av livet mitt. Jeg elsker å tilbringe tid her i kjerka. Sitt, ja. Før så satt jeg og ba litt og tenkte litt og filosoferte på kirketrappa. Men nå har jeg fått en benk som jeg kan sitte her på. Nå sitter jeg der. Du har sittet her? Her sitter jeg masse. Må passe på. Det er liksom sånn av de andre hjemme, det. Kjerka her. Her er det, altså. Den er åpen. Den er åpen. Så da startet vi vårt arbeid litt tilfeldig i statskirka på Lierskogen, Lierskogen kapell. Og når vi flyttet til Sjåstad her, så var det et lite kor her som het Sjåbagås, som hadde vært veldig aktivt mange år, og så lå det brakk og var veldig nede og liksom lå på vent. Og så kom vi, og dro vi i gang, og etter hvert bygde altså et barnekor i kirka her. Og kirkemiljøet her har blitt et stort og levende, fantastisk, herlig miljø, et hjem. Sånn som en kirke skal være. Her er det man ventet på deg, vet du. Se på de, ja. Har du samlet all verdens riker? Se på de, ja. På en tors onsdag? Mm. Å, så
sønn! Jeg ville synge for deg, vet du. Kommer favorittsangen min nå. Ja. Hør på! Ikke synge selv, ikke dirigere. Hør og dirigere.